Hei alle sammen, og velkommen til Bjerknessenteret sin jubileumsdebattserie på Vippen. Navnet på Vippen, det har vi bestemt oss for å ta fra vippepunktet. Det vippepunktet som vi står overfor i klimaet, nemlig storskala endringer som vil vippe i klimaet og som er vanskelig å reversere. Dagens tema på Vippen, det er norske klimaholdninger 2020. Og i dag, i vårt lille impromptostudio, så har vi med oss Lars-Henrik Porup Mikkelsen. Han er daglig leder av Norsk Klimastiftelse, som er Norges grønne tankesmie. Og stiftelsen står blant annet bak klimafrokoster, bak energi- og klimasnettavis, og togradersmagasinet. Og også hjertelig velkommen til deg, Thea Gregersen. Hun er doktorstipendiat ved Senter for energi- og klimaomstilling, sett ved UiB. Og Thea sin forskning kommer til å være i fokus i dag, for hun forsker på det, hvordan mennesker oppfatter klimaendringene, og studerer dette fra et psykologisk perspektiv, og opptatt av tanker, følelser og adferd, og hvordan dette henger sammen. Og jeg som skal lede dagens på Vippen, jeg heter Kikki Kleiven, og jeg klimaforsker ved UiB og Bjerknessenteret. Og mitt spesialfelt havet, men jeg jobber også mye med klimaformidling, og har gledet meg til å lede på Vippen i dag. I en årrekke så har medborgerpanelet målt klimaskepsis. Hvor bekymret er egentlig vi nordmenn for klimaendringer? Hva mener vi om at for eksempel alle biler i Norge skal være nullutslippsbiler fra 2025 av? Og hva mener vi egentlig om olje- og gassutvinning i Lofoten, Vesterålen og Senja? Og sist, men ikke minst, hvor skeptisk er vi egentlig til at det er vi mennesker som er ansvarlig for de pågående klimaendringene? Fra 2018 til 2019 så var det flere hendelser som lo seg spore i medborgerpanelets undersøkelser. Vi opplevde en sterk tørkesommer i Norge. Greta Thunberg engasjerte ungdommer i hele verden, også her i Norge, i skolestreik. Og FNs klimapanel lanserte dramatiske spesialrapporter som viste at klimaet på jorden endret seg mye hurtigere enn man tidligere hadde predikert. Samme året så viste også undersøkelsene en tydelig økning i nordmenns bekymring for klimaendringene. I dag skal vi sette fokuset på de helt nye resultatene, de som har kommet nå for 2020. Har folks bekymring for klimaendringene endret seg fra januar 2019 til januar 2020? Hva mener vi om disse nullutslippbilene? Hva synes vi om Lovse? Er vi blitt mer eller mindre skeptisk? Dette skal du presentere for oss, Thea, og har laget en flott presentasjon som du skal dra oss gjennom. Men først tenkte jeg at vi skulle la lytterne våre få vite litt mer om hva medborgerpanelet er, og kanskje også litt om din forskning når du bruker tallene fra medborgerpanelet. Hva sier du, Thea? Ja, da begynner jeg å si litt om Norsk Medborgerpanel. Norsk Medborgerpanel ble startet i 2013 av initiativtaker professor Elisabeth Ivarsflaten. Og hun fikk da med seg forskere fra NORCE og flere ulike fakulteter og institutter ved UiB på å lage en infrastruktur. Og målet var da å lage en spørreundersøkelse som kunne fange opp hva folk mener om viktige spørsmål i samfunnet. Og dette inkluderer da klima og miljø, men også for eksempel helse og migrasjon. Og det som er så kult med Norsk Medborgerpanel, det er jo at siden vi nå har målt en del spørsmål helt siden 2013, så kan vi se disse trendene. Er det noe som forandrer seg over tid, eller er det stabilt? Og vi har veldig mange som er med å svare på medborgerpanelet, og det gjør at det er representativt for befolkningen i Norge. Det er mange tusen som svarer på spørsmålene. Og i tillegg så legger vi på noe som heter vekting, som gjør at i tilfelle det er få innenfor en aldersgruppe eller et utdanningsnivå som har svart, så gir vi opp for det. Score, som på norsk vel er digital samfunnsvitenskapelig kjernefasilitet ved UiB. Så jeg tenker kanskje det er nok for en intro, og så kan vi sette i gang med selve resultatene. Ja, absolutt. Vi gleder oss til å se årets tall og se på trendene. Og da setter Thea i gang en presentasjon for oss og deler skjerm. Der.
Ser du fint? Det ser fint. Ja, supert. Ok, så jeg tenkte da at vi skal presentere klimaholdningene, altså det folk svarte om klimasaker i januar 2020. Og jeg tenkte jeg skulle begynne med å gå inn på to mer generelle holdninger, og så over på to helt spesifikke holdninger til spesifikke politiske tiltak. Ja, her kom jo litt av den informasjonen jeg allerede har fortalt dere. Så i stedet så tenkte jeg nå at jeg skulle nevne at det er viktig når vi går gjennom tallene nå, at vi fokuserer på de store trendene og ikke på spesifikke prosenttall. Og årsaken til det er at vi ikke har inkludert det vi kaller konfidensintervaller eller feilmarginer. Så når det står 51%, så betyr det gjerne i praksis at vi er veldig sikre på at det riktige tallet er et sted mellom for eksempel 47% og 54%. Derfor er det viktig å se på disse store trendene. Da setter vi i gang. Vi begynner med bekymring for klimaendringene. Og det første vi ser her, det er jo at denne bekymringen er ganske stabil. Den røde streken representerer de som har svart at de er svært bekymret eller bekymret for klimaendringene. Og det er rundt halvparten av befolkningen. Og for å sette dette i en litt større kontekst, da, så er denne bekymringen ganske lav om vi sammenligner med en del andre europeiske land, kanskje bortsett fra Østeuropa. Og sånn teoretisk sett så kan det tenkes at årsaken til det er at vi i Norge har vært ganske skjermet for konsekvensene av klimaendringene. Sammenlignet med for eksempel Portugal og Spania som har hatt mer ekstremvær. Men så skjedde det jo noe også her i mellom 2018 og 2019. Da hadde vi en veldig tørr sommer etterfulgt av en veldig våt høst. Og i tillegg så kom jo den nyeste IPCC-rapporten ut, som knyttet disse konsekvensene til klimaendringene. Og kanskje derfor så vi da en økning i folks bekymring fra 2018 til 2019. Og nå har vi jo vært veldig spent på hva som skulle skje i år. Er det sånn at den ville fortsette å gå opp, holde seg stabil, eller gå ned igjen fordi fokuset på klima ikke har vært like stort? Og det vi ser, det er at det har holdt seg stabilt. Og det kan indikere, det er kanskje at nordmenn har fått en varig endring i risikopersepsjonen i forhold til klimaendringer. Kanskje. Og nå blir det veldig spennende å se da 2021. Igjen i år er det fokus på mange andre samfunnsutfordringer. Og se hvordan det beveger seg videre med bekymringen da. Så konklusjonen er egentlig at bekymringen holder seg veldig stabilt. Omtrent halvparten er bekymret, og den har økt noe siden våren 2018. Det som også er viktig å merke seg her, er at dette spørsmålet sier ingenting om prioriteringer. Det at noen svarer at de er bekymret for klimaendringene, det er ikke det samme som å si at de går og stemmer grønt, eller at de faktisk gjør endringer i livet sitt. Så der har vi et viktig skille som vi kanskje skal diskutere litt mer senere. En årsak til at mennesker er bekymret eller ikke bekymret for klimaendringene, det kan være hva de tenker er årsakene til klimaendringene. Og dette har vi også målt. Nei, først skal vi over på kjønns- og aldersforskjeller. Beklager for det. Vi ser også noen forskjeller i ulike undergrupper når det gjelder bekymring for klimaendringene. For det første så ser vi at det er de som er født under 1990, eller de som er under 30 år og født etter 1990 som er mest bekymret. Og det er også kvinner som viser høyest bekymring. Og igjen så er det jo da viktig å tenke på at det at man er bekymret betyr ikke at man er den gruppen eller det individet som lever mest klimavennlig. Og det er jo også noe vi kan diskutere videre da. Da kommer vi over til klimaskepsisen. Og dette er jo noe som ofte da er debattert i media også. Hvor mange klimafornektere vi har i Norge.
Så det vi måler ikke det man kanskje ville kalt klimafornektere, men attribusjonsskeptikere, altså hva tror man årsaken til klimaendringene. Og her også ser vi at det holder seg svært stabilt fra 2013 og nå til 2020. Og vi ser også at flertallet, den gule streken, mener at klimaendringene i stor grad forårsaket av menneskelig aktivitet. Det vel rundt 66% som mener det. Så har vi den grønne streken, som rundt 26% av den norske befolkningen, som sier at klimaet det endrer seg, men det handler i liten grad om menneskelig påvirkning. Så har vi den røde streken helt nederst, og det under 1% av den norske befolkningen, som svarer at klimaet ikke endrer seg i det hele tatt. Så det altså veldig få som det man kanskje helt tydelig ville kategorisert som klimaskeptikere. Og årsaken til at vi ser denne forskjellen, det kan ha noe med spørsmålsformulering å gjøre. For den grønne linja, som de menneskene som sier at klima endrer seg, og dette handler i liten grad om menneskelig påvirkning, det kan være at de svarer dette fordi de tenker på klima kanskje over en mye lengre tidsperiode. Så det vanskelig å si at denne gruppen reelt sett veldig skeptiske til menneskeskapte klimaendringer. Og noe av det vi ønsker å gjøre fremover, det jo å knyte litt opp i det og se hvor mye vår formulering spiller inn på hvilke svar vi får. Og igjen da, så har vi noen forskjeller mellom undergrupper. Og som vi så sist, så det de som født etter 1990 som mest tror på det at klimaendringene handler om menneskelig aktivitet. Og igjen så det også kvinner som har høyest tro på at det i stor grad menneskelig påvirkning som fører til disse klimaendringene. Nå går vi over til de mer spesifikke sakene. For en ting det jo å være bekymret for klimaendringene, eller mene at noe burde gjøres med det. Og så jo da spørsmålet videre, hva burde gjøres? Og det en ting som jo da spiller inn, det dette med olje og utslippet som oljen gir da. Så vi har da spurt hva folk mener om olje- og gassutvinning i Lofoten og Vesterålen. Og det vi ser da at det et flertall i befolkningen som motstandere av dette. Så de ønsker altså heller å bevare Lofoten og Vesterålen enn å utvinne. Og det her ser vi en økning fra høsten 2016 til våren 2017, og etter det så har det holdt seg veldig stabilt. Og disse to tallene, eller strekene, de utgjør ikke 100% til sammen. Og årsaken til det at vi har tatt ut de respondentene som har svart at de nøytrale. Så vi har bare igjen de som faktisk har en mening om utvinning eller bevaring. Det som litt interessant her når vi ser på kjønns- og aldersforskjeller igjen, at som vanlig så det kvinner som fokuserer mer på det å bevare, sånn som vi har sett i de to foregående spørsmålene. Men dette spørsmålet skiller seg ut ved at ikke det så tydelige forskjeller mellom aldersgrupper. Fordi på de andre spørsmålene så det veldig tydelig at de født etter 1990 skiller seg klart ut. Og her kan det jo tenkes da at det ulike årsaker til at disse ulike aldersgruppene ønsker bevaring. Så mens klima kanskje hovedfokuset hos de unge, og dette sier jeg basert på svaret på de andre spørsmålene som indikerer at dette en sak som veldig viktig for de. Og så kan det hende at i de to øvre aldersgruppene så har de kanskje mer fokus på miljø og på turisme for eksempel. Videre til det siste spørsmålet vi har stilt. I Nasjonal transportplan så står det et forslag, ikke et vedtak, men et forslag om at alle nye personbiler som blir solgt fra 2025 skal være nullutslippsbiler.
Og vi har også spurt folk hva de mener om dette, og ser at flertallet er negative. Og vi ser også at denne andelen ser ut til å øke. Og det vi kan tenke oss da, det er at når de har blitt spurt om dette i 2017, så har de grunnlagt svaret sitt mer i verdiene sine. Altså det er viktig at vi bevarer klimaet, og vi bør gjøre noe. Og når vi nå nærmer oss 2025, så kan det hende at dette går fra å bli et teoretisk spørsmål til å bli veldig konkret og praktisk relevant. Og dette kan minne litt om det konseptet som heter «Not in my backyard», som representerer det at man kan være positive til et tiltak så lenge det ikke påvirker deg og ditt liv eller din bakgård i for stor grad. Og her er det noe som er veldig interessant på den neste sliden jeg skal vise. Fordi vi ser den samme trenden som i hovedgrafen hos alle undergruppene, bortsett fra én. Så det vi ser her, det er at flere og flere er enige i at man kun skal kunne kjøpe nullutslippsbiler fra 2025, og dette gjelder både menn og kvinner, og det gjelder to av aldersgruppene. Altså de født før 1959, og de som er født mellom 1960 og 1989. Men den grønne streken som dere ser, det er jo de som er født etter 1990. Og det ser ut til at de faktisk opprettholder i stor grad dette ønsket om at man ikke skal kunne kjøpe fossilbiler etter 2025. Og det er jo interessant og kan kanskje tenkes å komme av to ulike ting. For det første så kan det tenkes at de er i en alder hvor dette fortsatt er et hypotetisk spørsmål for dem. De har kanskje ikke behov for bil, de er studenter, de har ikke barn, de bor i sentrum. Så derfor svarer de fortsatt basert på de verdiene de har om at vi bør beskytte klimaet vårt. Men om vi ser litt mer positivt på det, så kan det jo også være at denne gruppen står for det de sier om at de er bekymret for klimaendringene, årsaken er menneskelig, og dette er noe vi burde gjøre noe med, til tross for at det betyr at man ikke kan kjøpe bensinbiler etter 2025. Så dette er jo et interessant resultat, vil jeg si. Da har jeg kommet til veis ende med denne lille presentasjonen, og er egentlig klar for å diskutere litt mer av disse resultatene med de andre her. Ja, tusen takk skal du ha, Thea. Og jeg vil også si til dere som sitter og ser på nå og følger oss på YouTube, at dere kan godt bruke YouTube-spørsmålsmulighetene til å sende inn spørsmål. Jeg vil få de spørsmålene, og så skal jeg prøve å flette de inn underveis, hvis det er noe dere lurer på med denne undersøkelsen, eller noen spørsmål dere har lyst til å stille paneldeltakerne i dag. Så dere må bare hive dere rundt, så skal vi se hva vi skal få til. Dette er jo spennende holdninger, og vi ser jo at holdningene er stabile, stort sett. Etter denne økningen som vi så fra 2018 til 2019, så ser vi at slik som nordmenn fokuserer på klimaendringene, så har ikke det vært noe særlig endring fra 2018, 2019, 2020. Det ligger der ganske stabilt. Kanskje en liten svak nedgang på de unge der. Jeg vet ikke om dere har noen tanker om dette. Hva sier du, Lars Henrik? Nei, jeg satt aller først med å si veldig bra prestasjon. Og medborgerpanelet er jo en gullgruve. Det å ha data fra så mange respondenter over sånn tid, ha så lang tidsserie, det er veldig bra, veldig nyttig. Men når jeg så på den bekymring og høy bekymring og for det på alder, så slo det meg at nå har det vært jo litt om å på en måte være veldig sånn detaljfokusert, da, men jeg bare la merke til at for eksempel på de unge, så du at fra våren 2017, så ble det færre, hvordan var det, fra 2017, våren 2017, frem til våren 2018, vel, så var det vel, så vokste det andel som ble høyt bekymret de unge. Også når, håper jeg, Greta Thunberg begynner skolestreik, og du får den 1,5-gradersrapporten i PCC, så blir det færre unge som blir bekymret.
Og i samme periode så ser du at andel av de eldste som bekymret, den følger akkurat motsatt trend. Så hvis du skal si at noen har blitt påvirket av Greta Thunberg og alt den, håper jeg, oppmerksomheten den høsten der, så har det vært de eldste. Så jeg vet ikke om du kan liksom trekke sånne slutninger da, men jeg synes i hvert fall det var en morsom observasjon. Og hvorfor var det liksom våren 17 at de unge ble mer bekymret enn tidligere? Jeg vil svare på det, Teva. Jeg fikk faktisk inn et spørsmål akkurat om det også da. Fra Ingrid Lommelde så sier det at de unge samler seg over hele verden i streik for klima, også her i Norge. Men så ser vi det at deres tal viser at bekymringen har gått ned i samme periode. Vi har jo litt tanker om det, men du kan begynne, Thea. Ja, for det første så ser vi jo, som du sier, at det ser ut som det er en topp hos de unge, at det først går opp og så går ned igjen. Og det er det som kan være litt skummelt med sånne grafer som det her, og sånn tall, det er disse feilmarginene. Hvor sikre er vi på at bekymringen ligger på en viss prosent? Og når vi da tar dataene ned på mindre undergrupper, så blir det enda mer usikkert. Så det er kanskje ikke en så tydelig topp som det disse tallene gir inntrykk av. For når vi da i stedet ser på denne økningen fra 2018 til 2019, som vi snakker om i bekymringen generelt, så har vi da nettopp undersøkt det, disse feilmarginene, og kan konkludere med at det er en faktisk økning. Og det kan jeg ikke, så vidt jeg vet, hos de unge her. Så det kan være visse målefeil, men det kan også være en realitet. Jeg er jo en av de som ser klima over millioner av år. Så jeg vet at klima har endret seg, og jeg vet også at vi helt klart har endret klima de siste 200 årene. Og dette vet vi mye om. Og når jeg ser på talene, jeg tenker på de unge og opplevde mye av den energien som ble vist i skolestreikere. Og for meg så er dette var jo en kunnskapsbasert bevegelse. Det var jo ikke bare følelser ut og gikk her. Her var det virkelig kunnskap som lå bak det. Det er engasjement hos unge. Så har jeg selv en på 16 år og vet hvor lite som skal til før han på en måte mister litt mot det noen ganger og blir skuffet. Jeg har jo blitt skuffet selv også klimaforsker gang på gang med klimaforhandlinger. Gang på gang glipper det. Gang på gang går de norske talene fortsatt opp i utslipp. Jobber jo også innen psykologi, Thea. Og er det noe innen forskningen så kan gi belegg for det jeg sier? Jeg vet ikke om jeg kan si noe om det i tråd med forskningen, men jeg kan nok være enig i det at det kan være sannsynlig at vi ser nettopp en sånn effekt. At man bygger opp mye håp, og så ser man at dette bare renner ut mellom fingrene dine, at verden går videre, man får ikke innført de tiltakene som man ønsker, og så mister man kanskje litt mot det. Og nettopp innenfor forskningen, det er jo for så vidt et poeng, innenfor forskningen så er det så et begrep som heter mestringsforventning. Og mestringsforventning, det er veldig viktig for at vi skal fortsette å jobbe for noe. Og mestringsforventning vil si det at man har tanker og følelser om at man faktisk kan gjøre en forskjell. For det første at man faktisk kan endre noe, og at det ville hatt noe å si dersom man gjorde det. Så det kan være det at disse ungdommene som har vært med på aktiviteter, på demonstrasjoner for klimaet, har virkelig prøvd, har kanskje da mistet litt den mestringsfølelsen, fordi de ikke har fått helt konkrete resultater i den graden som de kanskje forventet eller ønsket. Da. Og det kan kanskje være noe av det vi ser. Kan jeg bare smette inn, Kiki? For i starten så sa du jo også det at Norge skiller seg, altså andelen som bekymret for klimaendringene har holdt seg stabilt, men det er færre bekymret hos oss enn i resten av Europa. Og da tenker jeg at kanskje er det ikke så rart, for at hvis du ser på hva politiske ledere i andre europeiske land kommuniserer om klima og hvordan de adresserer
klimaendringen også med politikk, så vil jeg jo påstå at det på et annet nivå enn det som blir sagt her hjemme. Og det er jo kanskje noe liksom, som unge reagerer på, da, sånn at nær sagt alle politikere møter på en måte forståelsen og den intellektuelle forståelsen av klimaendringene, men for øvrig så skal vi ellers dure på som vi alltid gjør. Så det er en sånn gap da, mellom den retorikken som enten Jonas Gahr Støre eller Erna Solberg bruker om klimaendringene, men oljepolitikken ligger fast. Og vi skal ellers ikke på en måte måtte endre oss noe særlig, og kanskje spille det også inn på holdningene. Hvis vi gamlingsene som har liksom fått barn og kanskje ser for at vi skal bli besteforeldre snart, det får jeg da, så begynner liksom at kanskje disse, den liksom stigningen der på den gruppen viser det at det er tross alt kanskje litt samvittighet hos folk, at folk begynner å tenke litt på etterslekt. Men jeg vil grave litt i disse unge igjen da, for det at det å ha høy bekymring betyr jo ikke nødvendigvis at det blir så gode klimaløsninger av det. At det skjer liksom utrolig masse gode grønne løsninger i denne gruppen. Hva, vet vi noe om det? Ja, jeg kan jo svare litt på det. Jeg synes at for å reklamere litt for et annet klimasenter, Cicero kom vel ut med en rapport nå i vinter. Og der hadde de målt ulike aldersgrupper og hvor villige de var til å endre atferden sin for å redusere klimaendringene. Og da var det de unge som viste at de var mest villige til dette. Men når de da i stedet spurte hvor mye langdistanseflyvninger de faktisk gjorde, hvor mye de spiste vegetarmat, hvor mye matavfall de hadde, så kom den yngste aldersgruppa relativt dårlig ut. Jeg tror nok det handler om at vi som er unge i dag under 30, vi har vokst opp på en helt annen måte enn de over 60, for eksempel. Vi har helt andre normer. Vi sammenligner oss med de som er like oss selv. Og vi kan nok tenke at det å spise lite kjøtt, eller det å fly lite, det er fortsatt på et helt annet nivå enn mange mennesker som bor andre steder i verden, eller de som er over 60 når de vokste opp. Da. Mm. Ja, så innen i vår stamme så er dette her, så er vi egentlig ganske bra. Det er litt den tanken. Men la oss, det er jo helt klart, og det har vi snakket om mye, skal vi klare å få ned de store utslippene vi har i Norge, så må vi jo få holdningsendringer. Sant? Vi begynner litt å gå inn i dette nå, at bekymring ikke er nok. Bekymring må jo føre til noe, det må være noen triggere. Og vi ser jo det at til tross, altså jeg hadde jo sett på meg at dette var sånne jevnt stigende kurver. Og jeg er jo positivt å se at de holder seg stabil. Det er jo kjempeviktig å ta med seg tilbake fra den samtalen vi har i dag. At det er et stabilt nivå i samfunnet på bekymring. Men vi må ha handling. Og da må vi jo bare diskutere dette litt med hva er det som får folk til å endre holdninger? Hvordan får vi disse kurvene til å brytes? Både med hensyn til utslipp og med hensyn til vår aktivitet med hensyn til positive klimaendringer i livet vårt. Kan jeg bare slenge inn noe? Altså, hadde jeg fått spørsmålet, sant? Er du bekymret for ny pandemi? Er du bekymret for krig? Er du bekymret for fremveksten av nasjonalisme? Så hadde jeg kanskje svart ja. Men det betyr jo ikke at det sier ikke så veldig mye om hva jeg håper å si, hvilken hva er viktigst for meg, eller at noe liksom definerer hva jeg stemmer. Og jeg satt akkurat nå og bare skulte bort på en annen bra database, altså Poll of Polls, som følger meningsmåling over tid. Og da ser du at halvparten av befolkningen er høyt bekymret for klimaendringene. Men når du ser på, si at vi har 3-4 miljøpartier i Norge, da, så får de en oppslutning som varierer mellom 2,5 og 7,1%. Så Og hvorfor er det da at sant, man er bekymret for klimaendringene, men det påvirker ikke valg i særlig grad, hvis vi legger det til grunn da. Og kanskje er det fordi at man har ikke noen sånn sense of urgency. At
Så att det mobiliserar, sånn du ser verken det mobiliserar inte någon sån extra verken i politik eller kanske näringsliv. Det går fortsatt liksom på det jämna. Och det är ingenting som liksom triggar den där att nu hastar det. Och kanske ja. Kanske det också som gör att vi är liksom lunken till mot att gripa till de mest radikala tiltakene. Jag tänker ju sån sense of urgency du ska få diskutera det mer till, men i min värld ser ju det liksom dessa stora fysiska tingen vi har sett i klimatsystemet alltså sant att havnivåstigningen det smälter is där rasar mer det regnar 20% mer i Norge dessa stora tingen för mig är ju det verkligen sån sense of urgency. Men kanske det är bara ögonblickshandlingar, kanske det bara något som sker och så är det ut av mans minne igen. Mm. Ja, og så lurte jeg på, sånn, når jeg så den, altså denne grønne streken som viser at der du spør, sant, tror du på menneske, nei, tror du, er det klima, endres klima, og er det menneskeskapt? Så er det den der, på en måte, den der stabile linjen på rundt 30% som sier at ja, klima endrer seg, men i liten grad menneskeskapt. Når jeg først så det, og før jeg hørte deg til det, så leste jeg det som litt den der stae, tredel av befolkningen som liksom ikke faen om det klimaendringene er menneskeskapt. Og så uansett hva du sier, Kiki, så står jeg på det. Men det kan godt være at jeg tror at det altså klima har blitt også veldig sånn polarisert. Altså det har blitt også liksom litt det nye innvandringsfeltet at uansett hva du viser til av forskning, og hva du viser til av observasjoner, så er det en god del de ikke biter på. Altså deres motstabile som er enda mer innbitt. Og det er jo en utfordring vi har da. Ja, jeg kan godt si noe om det. For det har man jo sett litt på i forskningen også. Man har sett litt på et konsept som heter motivert resonemang. Og dette konseptet, det vil si at når man får ny informasjon, for eksempel om årsakene og konsekvensene til klimaendringene, så tolker man eller vektlegger den informasjonen på en måte som passer deg selv best, og din ideologi og ditt verdensbilde. Og da er det nok mange som... Ja, så dette kan man jo se, det er noe man gjør også for å slenge ut enda et begrep, for å redusere det vi kaller kognitiv dissonans. Og kognitiv dissonans, det betyr at det er en uoverensstemmelse mellom det du vet, for eksempel at klimaendringen er menneskeskapt, og at det å fly fører til utslipp, og det du gjør, at du fortsetter å fly flere ganger i året. Og så er det to måter å løse denne uoverensstemmelsen på, for den er veldig ubehagelig for individet. Du kan enten endre adferden din, som jo er kjipt. Hvem vil ikke dra til London 14 ganger i året? Eller så kan du endre holdningene dine. Og en måte da å endre de holdningene er nettopp å bruke et sånt motivert resonemang til å tenke at ok, klimaendringene er kanskje menneskeskapte, men det er vel ikke så mye vi kan spille inn. Klima har jo alltid endret seg noe, så du finner på en måte den unnskyldningen du trenger. Og det tror jeg kanskje Norge gjør som et land også, fordi vi har en veldig behagelig livsstil i Norge. Norge som stat tjener penger på olje, så kanskje vi er en sånn kollektiv, motivert, tankevending om at det er ikke så viktig hva vi gjør sånn at vi kan opprettholde den livsstilen som vi ønsker. Og da er det nok noen mennesker og grupper med enkelte type verdier hvor dette er enda viktigere, fordi at dette med klima og det å gjøre store tiltak og inngripende tiltak, det treffer nok noen hardere enn andre. Det passer dårlig med en individualistisk ideologi, for eksempel, eller et ønske om økonomisk vekst i stor grad. Så da er det kanskje ekstra vanlig for de å kanskje vende litt bevisst eller ubevisst på den informasjonen som forskere gir.
Og så har de jo da kanskje spesielt i USA, hvor man ser en veldig ekstrem polarisering, fått litt hjelp av enkelte tenketanker til å få levert liksom noe av denne usikkerheten på et sølvfat. Du ser det jo litt også i utsamlingen for øvrig, da, men i vindkraftdebatten også. Sant? Det, en ting er å være mot vindturbiner, men når til og med på en måte motstanden får deg til å si at får du på en måte benektet at liksom fornybar energi kutter utslipp, eller for eksempel det med elbil, sant? At elbil er skittnere enn en fossilbil, altså du har jo de debattene. Men så har du et spørsmål, altså det med nullutslippskjøretøy, og det, der tror du hvor motstand mot at det skal bli forbudt å selge bensin- og dieselbiler fra 2025, at den har økt. Så tror jeg også at det handler om at da blir ting, nå begynner ting å bli litt nært. Og jeg tror, har du spurt meg om bør du slutte å fly eller redusere fly, så har jeg sagt ja. Men har du sagt bør du la være å fly sommeren 2020, så har jeg tenkt, ja, men da skal jeg til København, eller da skal jeg til London, og den vil jeg ikke fra meg. Da blir det liksom ting for nært. Så det er også et eller annet med at når vi skjønner det liksom, problemet å skjønne at vi må endre adferd, men kanskje ikke så mye likevel når det kommer til stykket, når du faktisk må ta stilling til noe konkret. Og så du sitter på den bensinbilen i dag, så føler du kanskje at det er forbudet 2025, det blir på en måte et direkte angrep på deg som sitter og eier den diesel- eller bensinbilen. Det er klart at det var jo et fint oppslag i dag i Bergens Tidende, som tok for seg faktisk disse talene fra medborgerpanelet som vi diskuterer i dag, og jeg må kanskje være ærlig og si at BT blingset litt på overskriften der du får det til å fremstå at dette skal bli ulovlig fra 2025, og det er jo ikke snakk om, det er jo snakk om politisk enighet og forslag dette. Men jeg tror du er inne på noe, Lars-Henrik, at det er plutselig, altså det er veldig greit å være enig helt til dagen nærmer seg til at. Ja, så det tror jeg også er en veldig stor årsak, at det blir på en måte hit, men ikke lenger. At ja, vi mener noe bør gjøres, men jeg vil ikke på en måte offre meg for det. Så en måte å kanskje passe på at det kommer faktiske endringer da, det kan jo handle om disse normene som jeg var litt inne på tidligere. For det er veldig vanskelig kanskje å offre seg dersom ingen andre gjør det. For det første så føler man at da har det ingen effekt det du gjør, men man føler seg også utenfor, det er veldig viktig for oss, vi er veldig sosiale vesener, og vi vil gjøre det som er kult blant de som vi identifiserer oss med. Så da kan det jo hende at, sånn som denne sommeren, hvor alle må være i Norge, dersom vi får til at det blir noe positivt, så kan det hende at det kan skifte litt fremover med større muligheter for det. Og dersom vi hadde hatt en norm om at det er ikke kult å ta jentetur til London 4 ganger i året, det er egentlig ganske kjipt. Da tror jeg nok også det ønske, eller villigheten til å gi fra seg den muligheten da, den blir litt større. Jeg tenker litt tilbake til dette med vi snakket jo litt om denne liksom identiteten vår, sant? Og veldig mange som jeg treffer når jeg er rundt på veiene, de er veldig opptatt av at hvorfor kommer vi her og snakker om klima og klimaløsninger? For vi har jo allerede en positiv identitet, vi er jo storprodusent av fornybar energi, og så sender vi jo en del sånn olje og gass ut av landet, men det er liksom ut av landet, for inni Norge så fungerer det bra. Men det er klart at den imagen som vi har, er jo ikke, den begynner å sprekke litt ut i verden. Det er jo flere som i media har tatt for seg Norges rolle som da en stor produsent og eksportør av olje og gass. Og så er vi inne på dette også med skam, sant? Det var jo et ord som begynte å komme inn i 2019, sant? Med flyskam. Og veldig mange er jo også opptatt av at vi skal ikke skamme oss for det vi har produsert, og vi skal ikke, sant? Vi skal ikke ha vi ingen skyldfølelse i det hele tatt. Men det som du er inne på nå, Thea, er jo akkurat dette, at kan vi se for oss på en måte at vi får en ny identitet? Altså rett og slett at det å være klimavennlig og miljøvennlig er en del av den norske identiteten, og da ikke bare som en tanke,
men som faktisk noe vi gjør, noe vi er i hverdagen. Ja, jeg tror det er viktig at om vi skal få til det, så hjelper det ikke det at for noen som for eksempel er på høyresiden politisk, og spesielt da i USA, hvor du ser at de er de som er mest skeptiske til klimaendringer, minst villige til å gjøre noe, da hjelper det ikke de at de ytterst til venstre forteller om hvor kult det er å være klimavennlig. Det vi trenger, det er at nøkkelpersoner i inngruppen, som vi kaller det, den gruppen som man selv identifiserer seg med og er en del av, at de også er åpne om at klimaendringene er et problem. Det er kult med elbil. At de også tør å gå litt foran, da. For nå er det sånn at de aller fleste i Norge på alle nivåer, de er jo klar over at klimaendringene er en stor utfordring. Så det å kunne snakke litt tydeligere om det, uansett hvilke organisasjoner eller hvilket parti du tilhører. Og så kan man være litt uenig i nøyaktige løsninger, men vi må da kunne være enige i at det er menneskeskapt, og vi må gjøre noe. Og så kan vi ha diskusjonen der, istedenfor i stegene foran. Det var en bekymring jeg fikk når jeg så prestasjonen din, Thea. Det var at hvis man liksom legger til grunn da at jo nærmere på en måte klimatiltakene, liksom inngripende klimatiltak, jo nærmere man kommer de, så øker motstanden. Hvis du kan på en måte generalisere og si det. Så tenker jeg at da er det også et betydelig rom for politikere som vil drive en liksom populistisk anti-klimapolitikk uten å være klimafornektere. Men altså at man ser at her er det på en måte betydelig dam å kunne fiske i. Og du tror på klimaendring og alt det der, men folk må få kjøre dieselbilen sin hvis de vil det. Og folk skal ha biffen sin, og folk skal kunne fly og så videre. Og der kan jo være at liksom befolkningen blir mer mottagelig for den type politikk. Jo nærmere vi kommer liksom 2030-tallet, og vi vet at skal vi nå klimamålene, så må politikken strammes til. Du er jo inne på noe der, sant? Da kan vi jo virkelig sånn stikke fingrene godt og dypt ned i tomlebol, og det kan jo være en times diskusjon i seg selv, men man må også tørre å utfordre at vi ser at i hvert fall det som jeg vokste opp med så veldig sånn tradisjonelt miljøvern, holder jo veldig på de verdiene, sant? Det å skal gå i en vakker natur, det skal ikke være en vindmølle, det skal ikke være noen tiltak som produserer mer fornybar energi, og vi er veldig miljøvennlige. Men man bringer inn en klimaholdning og klimatanker rundt i dette, da blir det veldig vanskelig, sant? Det er jo egentlig det du skisserer, sant? At vi ser at her er det mange motiver som utegår. Og det virkelig sånn tradisjonelle, nærmest den store miljøorganisasjonen DNT, sant? Står litt med sånn beina i begge leire her, og er litt usikker på hvor de skal lande. Så det er en del sånn uløste ting, men det ting jeg lurte på, det er jo det at altså vi er jo veldig informert. Det var jo en som sendte inn et spørsmål her, sa det at vi klimaforskerne og forskerne generelt, de må komme med enda mer info, og jeg synes jo at folk er veldig informert, og bare de oppslagene vi får i TV og media, skolestreiker, de store overskriftene med hensyn til de store geokatastrofene som har vært rundt, vi har masse informasjon. Men vi er kanskje ikke alarmert nok. Vi er ikke bekymret. Men er det mål i seg selv? Skal vi være bekymret? Skal vi være redde? Er det det som er triggeren vår? Så hva er det som er triggeren for at vi rett og slett får andre væremåter og andre innkjøpsmønstre, andre reisemønstre? Vi var jo litt godt i gang i 2019 her. Plutselig var det helt umulig å få kupé på nattoget. Jeg var ikke så glad i dette ordet flyskam, men jeg tenkte flyklok var litt bedre, det går an til å bruke hodet. Og plutselig så fikk vi jo på vår arbeidsplass, Universitetet i Bergen, virkelig sånn debatt om reiser og møter. Vi ble utrolig raske digitale, noe som alle nyter godt av. Og så kom korona. Så kom det en plutselig endring i samfunnet. Som jeg også synes da har brakt med seg en del positive ting, for jeg har hatt veldig mye gode møter. Og vi sitter jo her og møter. Kanskje mer naturlig hadde vært at vi var på en scene med publikum i kveld. I byen.
Og kanskje vi hadde hentet inn noen fra Oslo også for sikre skyld for å skape litt sånn blest om diskusjonen. Men nå sitter vi her, og vi har folk som ser på oss, og vi har en god samtale. Tar vi med oss dette videre? Klarer vi å bygge videre på det? Men ikke korona egentlig beviser på at man trenger liksom sense of urgency? For at hvis du tar en av de i hvert fall tingene jeg har altså fanget opp tidlig i liksom denne pandemien, det var jo at vi kan gjøre mye sånn tiltak og smittespredning, men svaret er jo egentlig å finne en vaksine. Det er på en måte langsiktig svaret. Og hva skjer? Jo, det mobiliserer på en måte hele liksom medisin, altså hele liksom alle som kan forske på medisin virker som, er liksom satt i jobb for å finne fram en koronavaksine. Og så nå ser det ut som at nå klarer vi det på rekordfart. Og jeg tenker at det er jo sånn bevis på at når vi virkelig så mobiliserer og ser at nå haster det, så får vi til ekstremt mye. Og at det kanskje det som, jeg tror i hvert fall at det er det som mangler på klimafeltet. Ikke det at vi skal gå rundt og liksom være redde at verden nå er 10 år igjen og den type ting, men det å få inn den der, det haste perspektivet, jeg tror det er det som står mellom oss og en samfunnsutvikling som går, har riktig tempo da, i grønn retning. Du skal få kommentere på det, Tia, men jeg fikk et spørsmål som går veldig mye på dette. Da. Det er fra Dorothy Jane Denkel som sier, halloen, men hvordan forventer vi at koronakrisen kommer til å påvirke nordmanns tenkning på mestringsforventninger? Ja, jeg føler at dette spørsmålet får man hele tiden. Kan du sammenligne korona og klima, og så videre, og så videre. Og det er egentlig veldig vanskelig, for det er mange ting som er veldig forskjellige mellom korona og klima. For det korona, en veldig typisk ting med korona da, det er at det skiller ikke mellom mennesker i like stor grad, det er ikke helt sant. Men det er veldig tydelig hva som er konsekvensen dersom du blir syk, eller hva som er den verste konsekvensen. Og det kan treffe deg like godt som du treffer noen andre. Og til og med kanskje det kan treffe de rike, sånn som oss aller mest, fordi vi er ute og reiser. Tingen med klima, det er jo nettopp det at vi i Norge for eksempel, vi kan dytte det litt på avstand. For det er ikke her havnivåøkningen kommer til å treffe verst. Det er ikke vi som får det verste ekstremværet. Men som dere også sier, nå får vi jo veldig mange gode opplevelser med det å slippe å reise, ta det morgenflyet til Oslo for de som har gjort det, og tilbake og finne ut at vi kan like godt bruke video. Så jeg håper jo virkelig at vi tar med oss det videre. Men som vi så på denne bekymringsgrafen, så er det noe som hjelper å gjøre oss mer bekymret. Og det er en kombinasjon, kanskje da, at det skjer noe her i Norge, akkurat som nå med korona, det kom hit, det skjedde noe helt spesifikt og helt tydelig her og nå. Så når vi da ser konsekvensene av klimaendringene her i Norge, kombinert med eksperter som har stor konsensus og forteller hvordan dette er knyttet sammen, og da kanskje kombinert også med en sånn mestringsbeskjed om at ja, men se så mye vi har fått til nå det siste halvåret med videomøter, med det å unngå å reise, så kanskje alt det sammen kan bli noe positivt da. Mm. Bare si kort om det, altså, Lars Henrik og meg, vi var jo på sånn biblioteksturné her for et år siden omtrent, og besøkte ulike kommuner i Hordaland, og traff folk hjemme, og veldig bevisst så snakket vi om deres havnivå, deres regn, deres temperatur, deres endringer, og mye av dette er jo jordbruks-, fiskerikommuner, kystkommuner, fjellkommuner, og tilbakemelding var jo det at gjennom flere generasjoner så har jo folk sett endring, observert endring, og det for meg som naturforsker, så var det veldig spennende å høre, disse egentlig sporene folk har sett både i sin virksomhet og sin hobby og friluftsliv og hvordan hagen og buene utvikler seg, at det er endring. Og jeg tror den innsikten der, den er viktig å ta med seg, at folk faktisk sitter på egenopplevd klimaendringer. Men som veldig mange etterspør, så er det jo, og det er du sikkert enig i, Lars Henrik, hva med verktøykassen?
skal liksom vår lille kommune kunne gjøre noe? Hvorfor, sant? Betyr det noe at jeg som en innbygger i en liten kommune gjør noe? Sant? Det er jo veldig mye der debatten står for mange i Norge i dag. Altså vi har disse tallene som du presenterer til, altså, som gir egentlig et grunnlag for action. Et grunnlag for at det er et høyt nivå. Det er aksept for at det er noe som har skjedd, og det er noe som skjer, og det er veldig mange som ønsker endring. Litt flere kvinner enn menn, litt flere yngre enn eldre. Men vi ser jo behovet også for at her må det komme noen gode verktøykasser eller heftige tiltak. Hvor stor aksept er for heftige tiltak? Kan vi klare det? Hva skjer for at man ikke skal få kjøpe en diesel Porsche og fise rundt i gaten lenger? Det er ikke så gøy. Så er vi plutselig veldig imot dette. For å sette det litt på spissen. Er vi klar for heftige tiltak? Jeg sier du, Lars Henrik. Du treffer mange politikere. Og masse folk. Nei, og hvem, det er jo sånn hønne-egget da. Sånt. Er folk klar for heftige tiltak før de blir introdusert for dem, med god forklaring? Og vil, eller politikeren avhenger av folk som liksom, skal gi deg aksepten før de går i gang. Så jeg tror at politikere undervurderer deres rolle som på en måte ledere. Altså det å på en måte stake ut en kurs og forklare hvorfor vi gjør sånn som vi gjør. Nå var det fristende å bruke korona igjen, det skal jeg ikke gjøre. Men jeg tror at aksepten er ganske stor hvis du får en god forklaring. Og hvis lederne sier at dette må vi gjøre. Står foran en stor krise, dette er på en måte det vi er nødt til å gjøre, så tror jeg egentlig at aksept nå vil kunne komme. Ta røykeloven da. Hvis politikeren skulle vente til den folkelige aksepten kom, så hadde de aldri fått en røykelov. Men så ble det innført, og du fikk en aksept etterpå. Det var et spørsmål som jeg egentlig satt og lurte på om det var utslag for at folk begynner å se et liv etter oljen, og da var det Lofoten spørsmålet. Det kan også være at det spørsmålet handler vel så mye om naturvern, klassisk naturvern, som om klima. Så har det vært interessant å spørre kanskje et annet type oljespørsmål og sett om holdninger endres. Men det er, tror jeg, akkurat sånn type spørsmål som skal gjøre endringer, så må det være lederskap, og så må de forklare hvorfor vi gjør de endringene. Så tror jeg også aksepten kommer. Vi har jo faktisk et sånt spørsmål som du etterspør, eller i hvert fall noe lignende som vi har publisert i Energi og Klima da. Og det er at vi spurte igjen den norske befolkningen om de var villige til å offre miljøinteresser for økonomisk vinning eller økt økonomisk vekst da. Og da sier de jo ikke om hva som er alternativet. Alternativet kan jo enten være grønn vekst eller null vekst, og det kan vi si noe om. Men igjen, da så ser vi veldig tydelige forskjeller mellom aldersgruppene, og så er det igjen da litt forskjeller mellom kjønn. Og dette er jo den vante som vi har sett frem til nå da, at de unge er veldig lite villige til å offre miljøinteressene, mens de eldre er det i noe større grad. Så det vi kan håpe på da, det er jo at denne unge generasjonen holder på disse verdiene, fordi motargumentet der som man kan høre er at dere må bli voksne, og så får dere en smell i trynet og skjønner hvordan verden virkelig fungerer, og da endrer dere mening. Så vi må jo bare holde på de verdiene og stå for det, og det ser det ut som man gjør med dette bilspørsmålet. Og håpe at det endrer da politikken fremover. Men det er kjønn, vi har spurt alder da, men har du noen forklaring på hvorfor kvinne alltid på riktig side, hvis du kan si det sånn, altså de, ja. Hvorfor er det alltid en forskjell i den mellom ja. Kjønnet? Ja. Vi har i teorien da, så pleier vi å bruke to ulike grupper av teorier. Det ene handler om sosialisering, og det andre handler om roller i samfunnet. Og da igjen så kan jeg ikke svare på forskjell mellom land, for man har jo ulike roller, men da, det handler litt om dette vi allerede har snakket om, verdier.
er sosialisert inn i et sånt maskulint ideal, som har mer fokus da på både det at man skal passe på det økonomiske, og at det er satt høyt, og det at man skal være mer individualistisk og fokusere på seg selv og sine. Mens kvinner da er sosialisert mer inn i omsorg, både da for andre mennesker og for natur. Og så er jo spørsmålet da, ja, gjelder det fortsatt i Norge i dag, og så videre. Og det andre er dette med roller i samfunnet, hvor det egentlig er litt den samme tralten da, med at man har ulike jobber hvor fokuset ligger på forskjellige ting. Man har, menn har kanskje fortsatt noen steder i hvert fall mer en forsørgerrolle og fokuserer derfor mer på økonomisk vekst. Man tar kanskje ulike roller som foreldre. Så uten at jeg kan svare nøyaktig på hva som er årsaken, så er dette de to hovedgruppene av teorier, og det handler til slutt om verdier, og så blir det jo da en sånn motivert resonemang som jeg har snakket om tidligere, at fordi jeg tror på dette, så mener jeg, tror jeg også på dette, eller har denne holdningen da. Mm. Tusen takk. Nå begynner vi å nærme oss slutten, men jeg har lyst til at du skal få lov til å si litt på slutten, Pia. Hvordan skal du jobbe videre med dette i doktorgraden din? I doktorgraden min så ser jeg nå på datasett som faktisk undersøker hele Europa, som heter European Social Survey. Og da ser jeg da på hva er det som gjør at mennesker blir bekymret for klimaendringene. Hva er det som gjør at den bekymringen blir til faktisk adferd? Og så har jeg veldig lyst til å da bruke Norsk Medborgerpanel, fordi vi har denne fantastiske muligheten til å stille mer åpne spørsmål til folk. For sånn som Lars-Henrik var inne på, er ok, men hva vil det egentlig si at jeg sier at jeg er bekymret da? Om du spør meg direkte, selvfølgelig er jeg bekymret for en haug med ulike ting. Så det å få folk til å skrive med sine egne ord, hva er du bekymret for? Hvorfor er du bekymret? Hva mener du med at du er bekymret? Og se om det har noen påvirkning på hva vi er villige til å gjøre videre. Mm. Jeg håper om vi kan med oss noen politikere som lytter, så håper jeg det er noen flere politikere som ser dette opptaket. For akkurat denne informasjonen som Norsk Medborgerpanel frembringer, og som du har vist her i dag, det er ikke bare viktig for forskere. Ikke bare vi som er nysgjerrig på dette. Det er kjempeviktig for politikere. Vi er jo glad i dag at Beate faktisk gjorde en liten sak på dette, for det er viktig at det kommer frem i media, disse talene. Hvor er kunnskapshullene? Og også vise hvordan vitenskapelig kunnskap kan formidles, og hvordan gjennomføringen av det som er utrolig viktig, nemlig Norge sine klimaforpliktelser, kan bli lettere og mer akseptabelt. Så jeg vil tusen takk til deg for Thea for oppdateringen og for samtalen. Lars-Henrik, tusen takk for det samme.